Hei, velkommen til episode 3 av Løpeskolen, hvor vi skal snakke om hvordan du kan legge opp treningsuka di. Og da vil jeg bare minne deg på noen av de rådene som jeg allerede har gitt deg i de forrige episodene. Blant annet å kanskje sette seg ned på søndag kveld for å planlegge uka, plotte inn i kalenderen der hvor det passer, kanskje avtale med en venn en av øktene, som gjør at det er litt mer forpliktende å gjennomføre. Og så er det sånn at nå har vi laget et forslag til en uke som inneholder 3 økter. Det er helt fint at noen av treningsukene dine inneholder litt færre eller litt flere økter, men pass på å legge lista der hvor du tenker at det er realistisk å gjennomføre over tid. Den første økta i treningsuka di, det er den økta vi snakket om i forrige episode. En myk start. Du varmer opp med å gå 10 minutter, rask gange, får kroppen i gang. Så skal du kjøre rolig jogging i 30 sekunder, rask gange i 1 minutt, og det skal du gjenta 5 ganger. Økt nummer 2, da øker vi 1 knep opp. Du varmer fremdeles opp med 10 minutter rask gange. Nå skal vi utfordre deg litt på å jogge litt lenger, så 1 minutt med rolig jogging. Så får du kombinere det med 1 minutt rask gange, og også denne gangen gjentar vi 5 ganger. Så det skal være fortsatt overkommelig å forholde seg til, men du må vende kroppen til litt lengre perioder med jogging. Den siste økta, det er maksimal lavterskel økt, hvor oppgaven er 15 minutter sammenhengende. Og du kan velge å kun gå, eller hvis du får lyst til det, så kan du jogge innimellom så mye eller lite som det du har lyst til. Men denne økta er der for å lære hjernen din at det å senke terskelen, komme seg ut, si til seg selv, det trenger bare være 15 minutter. Det øker sjansen for at du faktisk får gjennomført. Så er det sånn at vi har sagt at på 4 uker så skal du klare å løpe din første kilometer. Og dette er uke 1. Vi har laget en progresjon, hvordan du kan øke litt på tiden fra uke til uke. Så hvis du ser under, så ser du at vi har lagt ut hvordan uke 2, 3 og 4 kan se ut fremover, med utgangspunkt i denne første uka.